Hei, jeg er Atle Hammelov Berg. Det er den 16.12.2022, altså rett før jul. Jeg vil nå vise dere og la dere høre hvordan Bane NOR påførte meg PTSD, posttraumatisk stressyndrom, i sitt såkalt drøftingsmøte 13.1.2021. Det blir en del sider med tekst som jeg ikke kommenterer underveis, så man kan når som helst da stoppe denne filmen og lese, hvis man har behov for det, og så kommer disse lydopptakene på slutten, og så er det noen få slides etter det også. Så da setter vi i gang.
Og dette ressursproblemet her, det gjør jo også, og jeg har jo sagt og skrevet det, at jeg vet at det er mange som ikke orker mer. Altså, de ønsker seg ut av Bane NOR, og det er jo ikke noe jeg har sagt fordi jeg er full av F. Det er jo fordi jeg har ønsket å si fra om at dere må gjøre noe. Folk snakker jo sammen, og det er sånn, jeg er ikke alene om å tenke disse tankene, men jeg er bare alene om å varsle det. Sånn at det er ikke noe uvillig mot Bane NOR, det er jo helt tvert imot, og det er heller ikke noe ønske om å påføre Bane NOR, eller ansatte, eller noe annet, noe som helst vondt, eller påføre det en alvorlig ulykke. Det er jo det stikk motsatte jeg peker på. Så derfor så gjør det jo, for å si det rett ut, det gjør jævlig vondt å få en sånn beskyldning mot seg. Ja, det dere hørte der,
Det var det første reaksjonen som kom, altså den første posttraumatisk stressyndrom-reaksjonen som kom på det som resultat av det denne arbeidsrettsjuristen da hadde sittet og lest opp ifra sitt ferdig skrevne møtereferat. Hvis dere hører det her litt sånn synging, litt rare lyder i bakgrunnen, så er det på grunn av det at jeg har måttet filtrere filene for å få bort litt støy. Denne lydopptakeren er så voldsomt sensitiv. Det som dere hørte på slutten der, det var at jeg gikk altså ned i første etasje og vasket meg i ansiktet med iskaldt vann, og på veien tilbake så sto jeg og slo i siden, altså på trappevangen. Det var de smellene dere hørte. Jeg husker det godt, fordi jeg fikk skikkelig vondt i handa. Så det var altså lyden av PTSD, posttraumatisk stresssyndrom. Sånn høres det ut. Ja, jeg er pappa til fire nydelige jenter som akkurat nå er 5 år, 15 år, og så er jeg tvillinger på 17 og 17 da. Og det er ikke veldig mange år at disse skal overta Norge etter oss. Og slik Norge og arbeidslivet er i dag, jeg som dere sikkert har forstått for lenge siden, alt for at det ikke skal være den dagen de overtar. Det skal ikke være sånn som det er i dag. Det samme gjelder dine og deres barn og barnebarn.
De skal også overta dette Norge etter oss. Og så er det sånn at den samme motivasjonen, den ligger også hos de som hjelper meg med, i kampen da, med å få tilbake et sunt og positivt Norge som vi med god samvittighet kan etterlate oss til våre barn og barnebarn. Så nå har jeg vist dere, og dere har fått høre hvordan Bane NOR påførte meg PTSD, posttraumatisk stresssyndrom, i sitt såkalte drøftingsmøte 13. januar 2021. Og da vil jeg takke for at dere tok tiden til å se dette, og så vil jeg oppfordre da til å bidra i kampen for å få et sunt og positivt Norge tilbake, både for oss som er i arbeidslivet i dag, eller jeg kunne vært, men dessverre så er jeg ikke det nå. Og så vil jeg da oppfordre til å dele denne videoen og dele innlegg og gå sammen med meg og oss i kampen for å få rydda opp i alt dette her. For sånn kan vi bare ikke ha det. Vi kan ikke ha det sånn i dag, og vi kan ikke overlate dette til andre. Hvis noen ønsker å sende meg en e-post, så ser dere e-postadressen nederst på bildet. Og da gjenstår det bare å ønske alle en riktig god jul. Ha det bra.